Mitt navn er Egil Svartdal, og jeg skal tale på fellesmøtene i Kristiansand 12-17. Januar 2021. Og vi er i en litt spesiell situasjon, og vi vet ikke sikkert hvor mange som kan samles i Q42. Men vi vil allikevel prioritere disse viktige møtene. Og møtene blir streamet og sendt direkte der du er, hver kveld klokka 19.30. Les mer på fellesmøtene.no. Gud velsigne deg.